Vi rir rundt, har leid etter noen turstier. Oi, nå var du litt nærme. Det er mye muligheter. Det er jo 500 måls beite. Vi faktisk synes det var greit i forhold til hvor bra streng det er i forhold til også. Dritbra, så her er liksom vannet vi har. Og se, så fint. Holy shit. Helt avskjermet fra vei. Ja. Det er ingen som kommer her med mindre de har hest. Ingen eksosforgiftning. Helt naturlig. Bare helt idyll. Kjempefint. Og solnedgangen. Nydelig. Kan bade med de. Eller vi kan i hvert fall bade. Og hestene også har jo badet selv. Ja. De har jo fri tilgang til vann. Stemmer. Og det er jo bare å gå og drikke fra vannet. Nå skal vi finne en ny vei der vi kan ri på. Jeg har faktisk teget. Så du passer deg litt. Så flink er du, Elvis. Dyktig. Der er Myrte. Og Isak og Elvis bare chiller. Rett ved siden av lille Isak. Ja, du er litt redd, Isak. Elvis bare nyter livet. Hoppene sine. En skikkelig god plass der vi er med i dag. Her går de alle sammen. Nå har vi vært litt i soppa, ser du. Gått litt rundt overalt. Se så fint. Og veiene tar ikke slutt. Du ser faktisk ingenting annet enn Det er litt sånn høyder. bare dal og skog og fjell. Bare helt idyll. Se dette her. Nydelig. Her blir bra. Og Isak, han bare gidder ikke å flytte seg. Skogtrening, litt bakketrening. De kommer baki her, sant Jetske? De kommer. Nå er vi på vei til toppen. Elvis bare chiller. Alle bare chiller egentlig. Amalie chiller. Chiller Max. Jetske koser seg baki her, og her ser du bakgrunnen. Kjempefint. Nå kommer vi snart på toppen. Altså, dette her er beite. Det er dritfint, og det er solnedgang. Og det er liksom bare syke muligheter i tur. Vann, alt mulig. Nydelig, sannsynligvis. Kjempefint. Nei, jeg vil være med. Ja, men jeg lager bare video så de kan legge på Facebook. Ok, men jeg vil være med på den. Ja? Jeg bare forteller om hvor fint det er. Så ser du her. Åh, det er nydelig. Skal vi finne en ny vei nå? Ja. Så her chiller vi bare. Jeg chiller Chiller vi barbak. Skikkelig barbak. Oi, så skjeden. Shit. Verdens gøyeste følelse. Ja. For å chille med alle andre. Hele gjengen bare chiller. Og det er så fint. Ikke begynn, Elvis. Gå vekk! Gå vekk da! Så hun går ikke vekk. Gå vekk. Sitt naut. Stikk. Takk. Sånn, ja. Nå var vi på veien igjen. Sånn, Jetske. Du er koding. Gå vekk. Gå vekk. Gå vekk. Dette blir ikke en bra video. Ta en ny en da. Se på dette her. Herregud. Det er det sykeste. Holy. Shit. Dette er det fineste. Stå, Elvis. Oh my god. Og så ser du bare ned til vannet og... Å, fy søren. Dette her er idyll. Vet du ikke hvor du skal stå? Det var så fint her nå. Shit. Der er de. Ja, jeg vet Hopp ikke. litt. De kommer opp hvis de vil. Sakki, så fint. Dette er bare helt nydelig. Det er det nydeligste. Jeg må filme. Ja. Her er det litt bratt. Ja, heldigvis. Ekte klatretrening. Vi kommer baki der nede der. Det er knallfint. Her. Dette her er sykt god trening for dem. Heldigvis kaver seg til toppen. Vi følger på veien.
Så du kan gå, Elvis. Dyktig. Ja. Trav opp igjen nå. Der kom sola. Kommer den ekstremt syke utsikten. Ja. Og det er dritfint. Ho, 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 ho. Så. Nå må vi med oss Epona. Kom med oss opp, ja. Har vi nydelig utsikten. Dritfint. Seile her. Det er der det ser ut som i Japan eller noe. Vi er fader i himmelen, Amalie. Det er der liksom, der som solnedgangen er. Vi er i himmelen. Nice. Bra. Ja, nå går vi mot toppen. Her er alle baki. Kose oss. Så skal vi opp der du ser vindmøller. Elvis, du er dyktig. Linke gutt. Her er Isak, han koser seg. Koser seg, Max. Skal vi opp på toppen her. Elvis, det er et gjerde. Ja. Er det ikke det? Jo. Er det bommet? Ja. Jeg skal rett opp. Ja? Hæ? Oi, helvete. Vi bare går toppen, og så går vi rundt. Ja, ok. De har Elvis har ikke sett det ennå. Ja. Det går bra. Elvis er på vei til topp. Nå går vi til toppen her. Nå nærmer vi oss. Der kom sola fram. Se her. Nå var vi på toppen. Her er jo veien. Hæ? Hvilken vei? Å, fy fader. Sakki, så fint. Å, Gud, så deilig. Det er så fint å bare gå i. Å, fader. Å, det er så stille og rolig. Skass, jeg skulle si. Enda solen i gang. Nå skal vi ned. Vi og Mali skal bade. Og det er sykt fint. Fy søren. Både skog og fjell og vann. Og det er bare rett og slett nydelig. Og det er faktisk helt sykt bra kvalitet på det gresset her. Ja. Liksom, det er helt inn i... Og så er det sykt fint gress overalt. Mobilen min gjelder bare kamera også, så du ser alt. Men det er dritfint her. Og nå kommer vi snart... Oi, Elvis. Gå opp i treet nå. Nå kommer vi snart ned, og det er Nå kommer Epona springende her. Vi mister resten baki. De kommer sikkert de også. Og nå er det nedoverbakke. Her har vi gått opp. Oi, det er faktisk ganske bratt her. Det har vært sykt god trening. Nå skal vi ned. Den veien her.
Hva er det, Pona? Hvor er resten av gjengen din? Oi, Elvis. Oi, nei. Nei. Han vandrer med der igjen. Ja. Nå går han på å chille ned igjen. Med pappa baki der. Går ned i der. Baki der.